fantastiskt att höra söver bön och hur så god bejla svära bön och jag vet att det är flera att det kunde in här i kväll som kunde fortälja sluka söver och det är flera in här i kväll som hade vilja god vill du eisen göra med detta och ta det här det hjärta att söka god och insja att vara en mäver, drunker, kona, kvinna som insja är brukt av god och till det hjärtas dra så för han att göra det till att lyfta från honom att han lönar hemon och söka han. I kväll tar vi om bön och bön är ett otroligt största ämne och jag inser i kväll bara att ta sig öle smalt så det som jag säger om bön i kväll öle det mer kan vara sagt om bön men till ett ting som jag hade gjort med det grundläggande som är vanligt att hit skilja som jag inte tar sig om i kväll och det heter att ta i tid har vi sommarferie utomlands och färdas och kanske vi hejdar i London och kanske sommarferie också där och till om hemma till förjar att man det var i solen där och så kommer man hem och annars ser vi till kon åter brun åter solbränder hade det gått till vad det när de kommer hem att då ser folk det eller tittar så jag kan säga wow det tar ju det i solen och strålarna av solen skiner och hu så är han reaktion i huvuden att vi skifta lite så att huvuden blir brunare hon blir hon skiner mer så att vi kommer hem att så såg jag allt det dejligt där var i sol och det ser så friskt ut och det ser så läcker ut och allt stinker så lite som vi ser. En personer som brukar tøy i bön samman i gode för att vara solbränder. Nu har jag inte bara brunor. Men strålarna, kraften av att vara samman vid god i bön. Akkurat som solen strålar av det. Och då det kommer ut av det. Och då är det personer som brukar nekta tog i bön. Så för folk, det är för kanske säga det. På samma måte som de säger att det är brun eller brunor. Men det är för att säga att det är också vi här som person. Det han strålar ett eller annat. Maria stod här i kväll. Hon är solbränd. Följde det till. Hon har upplevt att det är för att säga och löjden att det är fantastiskt att vara tjagode. Det är något som händer ta är bara tja honom i bön och jag brukar trysa mig vid honom i bön och det som händer är att hon ständer här i kväll och hon strålar. Känner du? Jag sa det gusje. Det gör det. Tøy är att en drongord eller en jenta som brukar tøy i bön ta sig vid god som ligger med hjärta. Det kan mycket kvärt det som Maria säger. Och alltså du måste göra ett till annat och Gud svär att och ta bröt livet. Det smärra tøy tid bruka ensamt samma med goden. Det smärra för att skyn. Det större bör det kraft. Det är inte en aldersmarsk av hästen här som tar sig ukväld. Du som är yngst in i hevande kväll. Kanske en ungur, dronker eller ungjenta. Det är eisne galtande för det. Att hvis du sätter fyra och brukar tøy i bön som en gode så får du att vara solbränd. Alltså inte brun, men du får att stråla näga. Eller de strålen som god strålar till utanför till andra människor till för att sucha. Det är allt här. Och i det. Och i jobben det. Jag ska läsa en vers 4. Och i Matteus kapitel 26. Vers 36 och framåt.
Og så skal det bare gjøre noen stuttere kommentarer om det jeg liker at lese. Konteksten her at det samme kvalitet som Jesus vil tidsen, og det etter vil en krossfester. Jesus vet at nå enden kommet, og han vet at nå får jeg være skriken. Jeg vet at nå får enden å komme, jeg får være krossfester i morgen. Og så leser vi at i vers 36, Jesus kom ta vid heimon, og det som lærersvannerne, til sted som Getsemane. Og han sier ved lærersvannerne, sete tikkun her, medan ferdig her river av bia. Han tok visse Peter, og boar syner som det seg til Johannes og Jakob. Og han gjør det stunger, og svar engest kom av ham. Da sier han vidt her, Salmoen egentlig sorgabonden, helt til deg. Vær her og vætje vi mer. Så får han, altså Jesus, et sinde langer, fall og anlet sitt be og sier, Fær min, det møvlet? Så let hendan kærlek fære fra meg. Og nå legger seg her, han sier, let hendan kærlek fære fra meg. En kærleker, det var et glas av vin, men det er ikke et glas av vin som Jesus skulle drekke, det er mynd av hva vær ui hos uilaten. Og det som vær ui hos uilaten, vær ødel heimsens synd. Tøyn og min synd vær ui hos kærleken, det er ui hos bikaren. Og det som Jesus gjør det i krossen til at han helte alle heimsens synd av seg sjølvan, og han som var fullkomne rein og fullkomne syndafrøyer, tog alle heimsens synd av seg sjølvan. Og han sier feir, skal vi teka alt dette av meg? Og i versen. Feir min, det møvlet, så let henne kærlig feir fra meg. Tog, ikke som jeg vil, men som du vilt. Han kom da atter til lærersvannar og fant her sovande, mens han bet her vætja, være samvittner, det visste jeg, nå kommer han til der han finner der sovande. Og han sier ved Peter, så tid var det ikke menter, jeg vætja ved mer enn tøyman. Vætja og bie, for at tid ikke skulle fadla i fresting, anden til reier, men holdt det i vekt. At du får en borster, ærefer og be, feir min, kan hessen kærleber ikke fære fra meg, må jeg drekke ham, så vil jeg ta viljetur. Så kom han og fant her atter sovande. Tog tingt velkommen av eiutherre. Ta let han der være, og for atter her, beat trifer og sier sommer. Så kom han til lærersvannar og sier vi der, til sova samanlega og kvilatekon. Ja, nå tøymen nær, ta menneskesånden skal være givet opp i hendur syndere. Reisest, lær deg færre. Han nær som sviker meg. Medan han inntaler kom Judas, en av henne 12, og vi har noen store flokker ved svøren og gøssen fra høvespressen og en eldste voksens. Han og sveik han, har givet ham etter tegjen og sagt, han og i kisse, han han. Tegje han. Han, altså Judas, får nå ved det samme iver til Jesus og sier, heiler, rabbi, og kiste han. Jesus sier, vi har minner, hvor så kommet her, ta stiget der fram, la du hendur av Jesus og toga ham. Men ein herre, som var vi Jesus, eller som vi Jesus var, ratte ut håndene og dro svørs ut og høgte til tænare høvespressens og heie øyra av honom. Da sier Jesus vi han, stikk svørtut atter her som da eier vere. Så i alle teir vi tega til svør skulle falla for svøret.
Eller heldig du ikke kunne bygge ferdig min, og han nu har sett meg mer enn 12 legioner av englen. Hvordan skulle ta skriftene genge ut? Jeg så eier jeg være. Og så forstår jeg jeg om at Jesus er tidsen. Tvei ting som jeg vil bare vise dem av at det kommer til tøttningen av bøden i hans versen. Det er at Jesus viser oss her en fire mynd om hvordan vi meier søker god. At leide til god, lyga mye for omstående tjokken, lyga nere. Og Jesus leide til god, og i hesten omstående, hver han veid at tøymer ikke mer kommen. Og det stender at han fyrir svarer engest, og han føler at langt vi at dødja, og hva leiter han? Da han hevde alle ringas, han leide til feiren, som han har gjørst alt sitt liv. Vi leser ærestand av Jesus for hver morgen og hver kveld, at være sammen med feiren under bøn. Og det som strålet ut fra Jesu liv var en utrolig stråle av for god. Sjån var han god, men han viser oss her at ta vi bruker tøy sammen med god. Får vi ikke bare derve at møte tøy som vi skal møte livet, men vi får en utrolig kraft inn i liv akkurat. Og det er ofte at vi ber, så ber vi om at Gud skal sikne akkurat vilja. Og til det, because så færre vil Gud vi tenker som sier, Gud, hette vil jeg gjerne, vil du sikne det? Men det som Jesus bryr seg om, det som oftast, så har Gud større dreimer og større atlaner vi okkom, enn vi har for oss selv. Er det vi? Ofta halda vi, jeg burde gjøre det her, det er ordet deg, det er for Gud sikne det. Men måten vi skal færdig god viktig er å si god, hette det som jeg vil, men hva vil du? Til det veit at tøyner strømmer for mer er større, tøyner atlaner for mer er større. Tøyner det Jesus sier, vi vil tøyner og ikke vil. Og Jesus, han fær en oppgave i herbeid, som ingen andre kunne teka og bære. Og det som Jesus gjør er til at han sier vi lærer sånn der, kom til boja herbeid, og vætja med mer til at jeg i støyene. Og han kommer alltid litt der han bygger, og i en tøyma, så kommer alltid til der, og tar litt her og så da, trutja fyr, hender at der. Og så kommer det etter Jesus. Og Peter vaknar. Peter vil ta med i svøren, vi skal lese noe til den ærstanden. Peter vaknar med kaltan dreim. Han er ikke bygget. Han er sovet. Han er ikke vært sammen ved god til hese løtene. Han har vært lige her og sovet. Og det første som Peter gjør til han vaknar og ser hva hender er til at han fer etter svørene til seg. Og han teker det, og han ser en mann som sender seg her som teker Jesus. Og jeg hadde at Peter sikta ikke så øyre. Jeg hadde sikta så høtten. Men jeg tror at han var akkurat vakna og så rakte jeg bare ved syne og øyret at jeg det var høyt av og en person som var vi dem som kunne teke Jesus. Hvor? Til Peter vil sove og ikke bruke tøy sammen med gode ta jeg møter en troplare støy som løyve handler hvordan han og i sin egna holder og i sin egna kraft hei handla. At nu skal jeg verja meg sjálva, og nu skal jeg gjøre oppgust. Og han handla fullkomlig skarft. Men Jesus, som hever vært ved ferien, og hever bygget, hever en kraft ut fra seg, som skyner ut fra ham, og vet akkurat hvordan han skal handla, sier løtene. Da må lese en annen vers 4. Og Johannes og Adja hadde samme hending. Bare Johannes forteller om lysender mer enn det som Matteus kjørte. Og nå skal jeg lese
Johannes 18 og vers 11. Peter, han var akkurat nå tidlig svør ut, han høkker øyra og av hesten her mannen som Johannes sier, han heter Malkus. Ta sier Jesus til Peter, stikk svøre og i slyrene her. Så forteller Johannes akkurat nega som Mattias ikke forteller om Jesus sier. Og til dette. Skal jeg ikke drekka kærleiken og i feiren eller feiren hever givet mer? Så er det bant åren hvor Jesus blir feir til møvlet vil du leve denne kærleik feir fra meg. Men vær villig til å ikke munn. Og vi være i bøn som er feiren. Vi være i bøn som er gode. Så feirer Jesus og i samband med sånne feirer styrkene som skal til å bære det som Jesus skal bære, som nemlig å bære alle heimsens synd. Og ta i han så livet av bia. Han trakker ut i gæren. Så Jesus fullkomlig klar å gjøre det som han skal gjøre. Og nå sier han, skal ikke gjøre det som feiren er bia med? Sjálvande skal det gjøre det som feiren er bia med. Til når han finner hans nødja styrke. Han var veikur, han var svalar engest, han klarer nesten ikke at iveliva kvalitet. Og nå er han i bøn som er feiren, og han trakker opp, og han trakker fram, og han finner han nødja kraft. Nøtter så mye som av. Jeg leser vi vers 6 og Johannes 18. La lese vers 5. Vers 5. Så nå er det kommet etter Jesus. Og der sier Jesus, er du Jesus? Der svarer honom, Jesus og Nazaret. Jesus sier vidt her, det er rige. Eisen Judas som sveik han stod ikke til ham. Les vers 6. Ta han nå sier vidt her, det er rige. Fåret her atter etter hele og fotlo til gjerner. Så da Jesus sier, det er rige, da har det slik kraft at han gjør det, og dette nyer. Og det som jeg vil si av det kunne kvalde dette, at ta og tid bruka tøy sammen med gode utbøden. Og til et av høves enda malen ved bøn. Alt hit er frukter av bøn. Men et av høves enda malen ved bøn er til at og i bøn og i samfunnet ved god da du tåser vi av bier. Først til neka i det som solen skyner og likam da vi det ikke blå brun. Da først var det kraft i det liv innut ut liv, så det at du tar og trakker fram ved skolen om, eller med viner, eller hver det så erst, så hever det en dimension i din liv, en kraft inn i din liv, som ikke annet i sin heime kan gjøre det her, og den bærer godt. Og vi først vet ikke hva du skal si. Vi først føler som om å bære det som du skal bære, eller det er ting som du skal gjøre, tidsjes og tungfyrte. Men da du er ikke god og tar seg om det, så sier du, sjølvande skal jeg gjøre det. Ta god kattene til det. Til å vite som legg vers i Bibelen som du vilja. Til å lese Bibelen så ofte som du vilja. Til å du argumentere at det møvler teologiske samleggere og bibelverre og alle møvler sånne ting som du vilja. Men hvis du ikke først og reglerlig er inne tja gode, inne i tunne kamere, pura ensamhet. Leder han seg kraft skyne av det. Til det som hender, da du sier god, ikke ta seg i det. Ta først inn i et univers, hvor du er god og Guds kraft blir å skyne av det. Men, det smerter ikke det. Det smerter for å skyne. Det smerter tog du bruker seg gode. Det smerter for folk å suttje til også livet her. Til en eller annen stråling. Moses er gamle som heter han være sammen med gode i 4 dier i fjallet. Det sender at andre til han lust. Lyga mye så omgår det vers. Så eisen katt han for det i kvart. Og eisen til som er akkurat som er og andre.
Øtt. Ikke annet. Djevel hatter. Enn å være ensamhet. Ensamheter. I bøn. Rekkelig. Sammen med gode. Og den drive og den kraften som får bli gengen ut fra det. For det gjør at det er under, at noen er under for å hente. Og i jøkken til kan du. Knapt blir omkring dagen, så er det omkring hverandre kjøtt her som er sjuk, og hever omkring som eld i kroppen, og du sier, du bruker tøys han i gode, og du sier, kan ellers hente deg til å be for det her. Og han er kjent at du er grønt. Dronger som er i djupere nei, til at han vet hva skal gjøre, og sørger nøyver hans liv, og to kommer inn i hans liv, til at to hever byer, og to hever sånn kraften lyder til å legge hendene av han. Og i Jesus er navnet, byer Guds fri inn ut av liv. Og frier en flymer i henne personen. Og til for å søtte Guds kraft, tjøkken det kom. Suggest. Men det er så lenge av som er som Peter. Sove. Bruk ikke tøyene her som et eier bruker seg med gode. Bruk henne på alt annet. Så knappt det så kommer vi inn i livssituasjoner hver som tenker store lavgjører, og det ene som vi gjør er å tenke akkurat egna svører og ene er verdig åkken. Og det ene som hender det her vil jeg pura skreft og gjøre store skriver. Og Jesus sier vi til, stikk hadde svøre i slurene og at det er ikke vann til det kommer til det større tingene i livet. Til det større tingene i livet kunne bare gjøre seg Guds kraft. Bare. Og det har bjøver god her i kveld. Jeg begynner å teke seg avgjørende i kveld at jeg får være unge dronger, en ung jente. Som i stedet for jeg bruker meg å tøye Netflix, i stedet for jeg bruker meg å tøye at surfa, eller at chatta, eller kvelde seg. Jeg sier ikke at det er gale med tøy som så. Men hvis jeg bruker nekva tøy i tøy, så er det minus tøy framfor jeg har som Guds. Det er som veldig kraften til livet. Ligger. Og tøy for jeg at jeg var tikkun møvlegene kveld. Jeg tar henne avgjør og sier vi til Jógvan kveld. Jeg ønsker ikke å være som Peter. Peter var en god med og siste, han andaler og alt, men ikke her som løtene. Her sværen. Jeg ønsker ikke å være som Peter. Men jeg ønsker å fylle til fyrden som Jesus vurste her på et. Og jeg ønsker å være solbrenter av kraftgods. Så er det mitt liv her om avvarskan her som kom. Og jeg får bjøre til å komme fram her i kveld. Bare nu. Og jeg ønsker å bia en bøn iver de som ønsker å komme fram. Og bare være signet igjen. Eller å vise i kveld at jeg ønsker å være personer som ønsker å bygge. Jeg bruker meira tøy sammen med gode i bøven og framfor hans.